Hei, og velkommen til OSTEPERLER. I dag skal vi til et land som ikke er så ofte når det gjelder ost, og det er Portugal. De har masse god ost i det landet der, veldig mye saumelksost, bitteliten grann geit, men på fastlandet er det lite ku. Da må du faktisk til Azorian og Azorene, men der får du til gjengjeld veldig mye flott kumelksost. I dag så har jeg jo en sånn ordentlig chunk av en ost som jeg har hatt liggende i kjøleskapet ganske lenge, og som jeg tenkte at det var greit å prøve i dag. Det er kanskje Portugals beste, mest berømte, kalle hva du vil, sikkert delte meninger om det, men Serra da Estrela, altså stjernefjellet, tror jeg det betyr noe sånt. Ja. Så, og som regel er det en gårdsost, den er ganske mjuk, selv om den nå kommer relativt rett fra kjøleskapet. Skorpa er vasket, den er litt lys, men den er jo fremdeles vasket. Det som er med portugisiske oster, det er at det blir veldig ofte laget på vegetabilsk løpe. Det gjør at osten får en litt annen konsistens når den modner. Den blir mer rennende. Og det kan kanskje dere som har vært i Portugal opplevd å spise portugisisk ost, og at dere kan spise den med skje, for den er så mjuk og fin. Og det er typisk fordi at det blir brukt vegetabilsk løpe. Ellers så har jo portugiserne en veldig fin tradisjon på restaurant. Det ligger gjerne en bitteliten ost på bordet som du kan forsyne deg med. Og gjør du det, så, og det vil jeg anbefale, for det er veldig god ost, men gjør du det, så får du 5 euro eller noe sånt på regningen, og det hadde jo vært en liten 50-lapp. Det tåler du når du først er på ferie. Så denne her Serra da Estrela, den er da pakket inn i et klede som går rundt som et belte. Det kan vi nå ta av, et sånn gassbelte. Ser at det er litt sånn enkelte plasser, så det er litt utslag av ting og tang. Sånn, og så har den en etikett, den regner jeg med er av sånn et eller annet sånn stoff som er... Nei, det er papir det her. Men det kan vi bare brette bort. Og så skjer vi av et lite stykke sånn. Det her var jo en uavsindig stor ost. Du får det i mindre vent, altså du gjør det. Det var vanskelig. Sånn. Litt sånn kremet ost. Altså interiør, som man vil kalle det, eller paste, som engelskmenn vil si. Dette her var fantastisk godt. Ikke stram i det hele tatt. Til tross for at jeg har hatt den liggende i kjøleskapet, jeg tror nesten et halvt år. Markert. Fin. Saltgehalt. Ikke noe plagsomt. Veldig god den her. Ja. Så nå er dere i Portugal. Den er dessverre ikke tilgjengelig i Norge. Hvis ingen finner ut at de skal begynne å importere. Men portugisisk ost er ikke tilgjengelig i Norge. Men er dere i Portugal, så må dere prøve alle de fantastisk flotte ostene som er der. Og de fleste blir jo altså, som jeg sa, laget med vegetabilsk løpe fra en viss type kaktus, faktisk. Så nydelig. Så skal jeg fundere på hvordan jeg skal bli kvitt resten av den osten her, på en fornuftig måte, altså få spist den opp, for å si det sånn da. Så, men det skal vi greie å få til. Så prøv det neste gang du er i Portugal.